En nydelig dag her da i Levanger. Og Trondheimsfjorden helt stille. Rett opp igjen. Det gjør meg flott i Nord-Trøndelag. Og så skal vi til Sør-Trøndelag på Røros. Og der gjør meg flott der også. Og det gjør meg flott på veien til Røros også. Ja, der en helt vanvittig vakker by, altså. Og stappa full av god mat. Det er det her også. Det er liksom matfat Nord-Trøndelag. Det norske matfatet. Så er det jo alltid charmerende trekk at folk også er gode på brygging. Ja. Og da skal det ikke være langt igjen til Kosekroken barnehage. Som ligger her en plass. Ikke akkurat her nå, men bort på her en plass, eller nå, skal vi se. Rett i nasen her en plass ligger Kosekroken barnehage. Da skal det være her en plass. Det ser ut som en barnehage. Der er det flagg. Nede her klokka 9. Nå. Det tror jeg er Kosekroken. Det står TV 2 Kosekroken barnehage. Klokka 9. Rett ned på din side. Der har du vel nesten, tror jeg. Det står noen folk bak den oransje bygningen. Rett ned for krysset ditt. Den er det. Den. Og så står de med et banner. Der. Det er Kosekroken barnehage. Og der står førskolepedagogene ute sammen med ungene. Og her har de det deilig da, de har det fint sånn hytte oppe i skogen der, og en lavvo. Vet du hva, barnehagen sin. Legg ut fine bilder. Kosekroken barnehage. I Levanger-traktene, da skal vi til Værnes og fylle bensin. Så skal vi oppover dagen mot alt som skjer oppe i Røros-traktene. Vi skal til Selbusjøen, vi skal opp på fjellet Bringen, vi skal til Holtålen kommune. Og vi skal til Gaula, tror jeg. Bjørgåsen, gamle Killingdal gruve og Røros.
Nå har jeg lagt ut en tøff video om alt vi fant på Kirkenes lufthavn. Den kan du se på TV2. Jeg tenker på all den god maten og litt av hvert annet. For det at det så varmt. Her vi kommer til Stjørdal. Stjørdal ligger I Nord-Trøndelag. Værnes flyplass ligger også I Nord-Trøndelag. Der vi skal fylle fuel. Vi har jo vært her før, men der vi ikke har vært, det nemlig sør-øst for Værnes og inn I fjellheimen mot Røros. Dit skal vi. Bra lakselv også her I Stjørdal som går oppe ved dalen her og der det ligger blant annet Molaksegård
Da har vi landet på Værnes for å fylle fuel. Men det bare en kort stopp, og så om litt så dreier vi videre mot Røros.